Denne presentasjonen et resumé av seksjon 4 i kapittel 1 i en detaljert forklaring av prinsippene. Prinsippene, av og til også kalt enhetsprinsippene, er navnet på åpenbaringen Sun Myung Moon, grunnleggeren av enhetsbevegelsen, mottok fra Gud i 10-årsperioden som fulgte hans møte med Jesus i påsken 1935. Det første kapittel i prinsippene heter skapelsesprinsippene, og handler altså om prinsippene Gud skapte etter. For å forstå disse prinsippene skal vi nå se på skaperverkets og menneskets egentlige verdi, hva det vil si å bli ett med Gud, skjønnheten og kjærligheten i menneskelige relasjoner og rettskaffenhet. La oss se på verdien alt opprinnelig ble skapt for å ha. Hvordan avgjøres det da hvor verdifullt alt opprinnelig ble skapt for å være? Verdien avgjøres av forholdet mellom hvor ettertraktet av oss mennesker noe er, og dets hensikt med å være til. Verdien et vesen opprinnelig ble skapt for å ha, ligger ikke i vesenet selv som noe absolutt. Enkelte tror at verdien av tingene i naturen ligger i tingene selv, uavhengig av oss mennesker, for eksempel aktivister for dyrs rettigheter. Men verdien av alt rundt oss avhenger av hvor mye vi mennesker setter pris på det. Verdien av en ting blir avgjort av hvilket formål den har, ifølge Guds skapelsesideal, og hvor mye vi mennesker setter pris på den, og får fram verdien tingen ble skapt for å ha. For at noe skal bli så verdifullt som det opprinnelig ble skapt for å være, må det som responderende part, basert på gi og ta, bli ett med mennesket, den initierende part. Slik danner en ting, sammen med mennesket, en forent ny enhet, den tredje enheten i en responderende rolle overfor Gud, i et grunnlag med 4 posisjoner, som er slik det opprinnelig ble skapt for å være. Det er ved å danne den tredje enheten i en responderende rolle overfor Gud, at noe får verdien det opprinnelig ble skapt for å ha. Man føler seg for eksempel fullstendig glad når ens ønske om å finne skjønnheten i skaperverket blir tilfredsstilt av stimulansen man føler i sitt hjerte, fra noe man befatter seg med. Man har et ønske om å føle sin indre natur og ytre form gjennom det man befatter seg med. Det er Gud som er midtpunkt i et slikt grunnlag med 4 posisjoner. Med et slikt grunnlag kan man realisere sin individuelle hensikt og få sine egne behov tilfredsstilt, eller man kan la et slikt grunnlag eksistere for helhetens hensikt og glede andre med det. Hittil har verdien av det vi mennesker har befattet oss med, vært relativ. Den kunne ikke være absolutt, bare god i samsvar med Guds ideal. Grunnen er at gi- og ta-forholdet mellom det falne mennesket og alt det har befattet seg med, ikke har vært i overensstemmelse med Guds skapelsesideal, men tvert imot vært basert på mål og ønsker som har med Satan å gjøre. Slike mål og ønsker har ofte vært selvsentrerte og dreid seg om å ta fra andre. Skaperverkets egentlige verdi kan best forstås ved hjelp av forholdet mellom Gud, menneske og alt det andre han skapte. Menneskets egentlige verdi kan best forstås ved hjelp av forholdet mellom Gud, menneskesinnet og kroppen. Basert på menneskets ønske om å realisere verdien det opprinnelig ble skapt for å ha, responderer det i sitt sinn på det Gud føler, tenker og vil. Menneskesinnet legger for dagen 3 grunnleggende funksjoner: følelser, intellekt og vilje. Det Gud føler, tenker og vil, er noe man responderer på med sitt sinn og handler i samsvar med ved hjelp av sin kropp. Da kan man i overført betydning si at kroppen begynner å kretse rundt sinnet. Menneskekroppen
responderer på sinnets direktiver og handler i samsvar med dem. Da omsetter kroppen i praksis det en føler i sitt sinn. Ens handlinger streber da etter det som er skjønt. Kroppen omsetter også i praksis det en tenker i sitt sinn. Ens handlinger streber da etter det som er sant. Kroppen omsetter også i praksis det en vil i sitt sinn. Ens handlinger streber da etter det som er av det gode. Ens vilje får en således til å strebe etter godhet, ens intellekt til å strebe etter sannhet, og ens følelser til å strebe etter skjønnhet. Basert på menneskets ønske om å realisere verdien det opprinnelig ble skapt for å ha, responderer det med sitt sinn på det Gud føler, tenker og vil. Begynner man på den måten å bli ett med Gud, da begynner samtidig det Gud vil, å bli det man selv vil. Det Gud føler, begynner å bli det man selv føler, og det Gud tenker, begynner å bli det man selv tenker. Med sin kropp handler man på den måten i samsvar med det Gud føler, tenker og vil. Da begynner man å bli et levende uttrykk for godhet, skjønnhet og sannhet. Når to konkrete vesener, som er separate manifestasjoner av de to aspektene ved Guds tosidige natur, danner et felles grunnlag og vil bli ett med hverandre, da inngår de et gi-og-ta-forhold. Det vi kaller kjærlighet, er emosjonell energi, initierende part gir til responderende part. Det vi kaller skjønnhet, er emosjonell energi, responderende part gir til initierende part. Hensikten med kjærlighet og skjønnhet er å gjøre det mulig for initierende og responderende part å bli en forent ny enhet. Den tredje enheten i en responderende rolle overfor Gud i grunnlaget med 4 posisjoner som på den måten blir dannet. Selv om Gud kan ha et forhold til hver av de to separate partene, kan han bare bli ett med dem som blir ett med hverandre. Kjærlighet blir da den initierende emosjonelle energi i en relasjon, mens skjønnhet blir den responderende emosjonelle energi. Kjærlighetens kraft representerer bevegelse, mens stimulansen fra skjønnhet representerer noe uten bevegelse. I relasjoner mellom mennesker er det vi kaller lojalitet noe som for en overordnet som elsker sine underordnede, er skjønt å se hos dem. Det koranske uttrykket «kjå», som er vanskelig å oversette, betyr å tjene sine foreldre hengivent, med kjærlighet og respekt. Det er noe som for foreldre som elsker sine barn, er skjønt å se hos dem. Det vi kaller trofasthet, er noe som for en mann som elsker sin kone, er skjønt å se hos henne. Lojalitet, sjå og trofasthet har i flere tusen år vært sentrale verdier i det fjerne Østen. La oss da se nærmere på hva Guds kjærlighet er. Hvis Adam og Eva hadde nådd en fullkommen modenhet, ville de ha blitt ett med hverandre som mann og kone og fått barn i en familie med Gud som midtpunkt. På den måten ville de ha opplevd 3 former for kjærlighet som de opprinnelig ble skapt for å oppleve. Foreldrekjærlighet, ekteskapelig kjærlighet og barnskjærlighet. Både Gud og de første 2 mennesker ville ha følt foreldrekjærlighet i forhold til sine barn. Den første mann og kvinne ville ha følt ekteskapelig kjærlighet. Også Gud ville ha følt en slik kjærlighet, ettersom både mannen og kvinnen var ett med Gud i sitt hjerte. Både de første 2 og deres barn ville ha følt barnskjærlighet. Bare da ville de ha realisert hensikten med 3 responderende enheter,
dannet et grunnlag med 4 posisjoner, og på den måten realisert hensikten mennesket ble skapt for. Vi anser en handling for å være god når den realiserer Guds skapelseshensikt. Det samme gjelder for resultatet av en handling. Handlinger og deres resultater blir således gode når de hjelper en til å bli moden, oppleve et godt ekteskap og oppfylle sitt forvalteransvar. Vi betrakter en handling som ond når den går imot Guds skapelseshensikt. Det samme gjelder for resultatet av en handling. Handlinger og resultatene de produserer blir således onde når de hindrer en i å bli moden, oppleve et godt ekteskap og oppfylle sitt forvalteransvar. Rettskaffenhet er egenskapen som får en til å leve sitt liv for det gode. Urettskaffenhet er egenskapen som får en til å leve sitt liv for det onde. Vet dere ikke at de som gjør urett, ikke skal arve Guds rike? Da har vi gått gjennom seksjon 4 i skapelsesprinsippene, første kapittel i prinsippene. Vi har også laget videoer for hver av de andre seksjonene i skapelsesprinsippene. Du så akkurat video nummer 4, verdien alt ble skapt for å ha. Video 1 er Guds tosidige natur og den skapte verden. Video 2, Guds energi og vårt grunnlag for den. Video 3, hensikten med å skape. Video 5, universets skapelsesprosess og vekstperiode. Video 6, den åndelige og den fysiske verden. Takk for oppmerksomheten.